Neste post ut, det Karin Lindgård. Og nå kommer vi til et foredrag som jeg har gledet meg til. Dette med å starte prosessene riktig, det å starte byutviklingene riktig, det å starte utviklingsoppgavene riktig, utrolig viktig for å klare å få gjennomføring og få noen effekt av det man ønsker å få. Jeg ser at det en tendens til at veldig mange starter rett på en plan- og bygningsprosess med en områderegulering eller et eller annet, uten å ta seg tid til denne forfasen. SoCentral, de hjelper offentlig sektor med å teste ut nye roller og strukturer og kaller seg katalysatorer. Og de jobber for å utvikle og eksperimentere nye løsninger på viktige og vanskelige samfunnsutfordringer. Og de har utviklet en metode, pådriv, hvor man jobber i partnerskap knyttet til helhetlig og bærekraftig byutvikling. Men dette ikke et vanlig firma, for SoCentral det både et arbeidsfellesskap, en rådgiver og et innovasjonsmiljø. Så ta vel imot Karin Lindgård, partner i SoCentral. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen. En veldig morsom arena å få lov til å være på. Som presentert, SoCentral et lite firma, et ideelt selskap. Vi liker å kalle oss en mellomromsaktør som tar en plass mellom offentlig og privat sektor og sivilsamfunnet i det å utvikle mer rettferdig og bærekraftig samfunn. Ettersom vi skal utfordre hverandre med spørsmål, og jeg klarte liksom ikke å koble meg opp på mobilen samtidig som jeg skulle forberede meg, men jeg har et spørsmål til oss selv før jeg starter innledningen min. Og det hvem det som eier byutviklingen? I invitasjonen til denne konferansen så sier man noe om at utviklingskraften ligger i et tett samspill mellom kommune, næringsliv, kulturaktører og frivillig sektor. Jeg har lyst til å henge på sivilsamfunnet og folk. Og det vel der jeg vil ha fokus nå de nærmeste 20 minutterne. Jeg glemte å si at jeg ganske ny i den businessen her. Siste desember så forlot jeg Husbanken, som konstituerte regiondirektør, Husbanken Øst. Og jeg forlot Husbanken etter 12 år der, og før det 12 år i Oslo kommune. Har jobbet i hovedsak med boligsosialt, men også mye innenfor hele helse- og velferdsområdet. Mye også på strategisk ledelse. Jeg var en stolt byråkrat. Nå er jeg ikke byråkrat lenger, men jeg har utrolig stor respekt for den jobben som byråkratiet i Norge utfører. Men det jeg skal snakke om i dag er samskaping. Skal se om jeg klarer alltid å trykke feil vei. Nå skjedde ingenting. Sånn, kanskje? Ok. Bare å dvelle bittelitt ved det, fordi jeg må ha en litt seriøs inngang. Jeg har tatt utgangspunkt i statsvitenskap, som for mange år siden var noe jeg brukte tid på. Og samskaping er jo noe som kommer fra engelsk språk, co-creation. Og det direkte oversatt, og når jeg googlet litt her nå, så viser det seg at det har blitt et moteord. Og det har blitt et styringsord for offentlig sektor. Departement, også forskningsråd, KS. Og det jeg så var at i 2014 så fikk man 50 treff på norske nettsider når man søkte på samskaping. I 2018 så fikk man over 30 000 treff. Så det tenker jeg det det jeg skal si om samskaping. Men altså, det jo en arbeidsform der flere jobber sammen og deler kunnskap og ressurser. Og så det litt morsomt da, at i definisjonen så står det ikke noe om sammen om hva. Og det skal jeg prøve å trekke det ned til. Men kort om oss.
Hvorfor så sentral? Hva er det vi gjør? Og hvordan? Men det skal jeg prøve å fortelle i å fortelle om hva vi gjør. Hvorfor så sentral? Altså, vi har over oss den kunnskapen om at verden står overfor enorme utfordringer. Dette trenger jeg ikke å si så mye mer om, men disse utfordringene kommer nærmere og nærmere dørterskelen hos oss i Norge også, på hver dag som går. Disse utfordringene er veldig kompleks. Den kompleksiteten erkjenner Soul Central. Og hvordan skal man jobbe for å finne løsninger på kompliserte utfordringer, eller wicked problems, som man også kan kalle det på godt norsk. Så har vi siloene da. Den finner du i offentlig sektor på alle nivå. Du finner dem også i privat sektor. Og det som er interessant nå, og dette er en påstand fra meg, at nå lager vi enda flere siloer når vi vet at vi må jobbe sammen på tvers av sektor, fag og nivå for å løse det som ligger foran oss, så har vi en tendens til å etablere nye siloer. En av dem er de som jobber med innovasjon, for det er så viktig at det må vi løfte ut av linja. Det er også digitalisering, i stedet for å legge det horisontalt og jobbe på tvers, etter modell egentlig som byarkitekten fra Bergen fortalte om nå. Soul Central, som sagt, vi er et lite selskap, og vi liker å kalle oss for et selskap som gjør, og vi er lettbent og kjappe, men vi er ikke så kjappe, for hvis dere ser det bildet der, så er ikke jeg med enda, og jeg startet i januar, så det tar litt tid. Det ble tatt nytt bilde i går, så neste gang, kanskje. Vi er sammensatt på tvers av både alder og kjønn og fagbakgrunn. En ingeniør, en økonom, en samfunnsvitere, en psykolog. Og sammen så løser vi stort og smått i samarbeid med andre. Vi er et selskap som ikke tar utgangspunkt i én sektor eller i ett fag. Vi tar utgangspunkt i utfordringer og setter den i midten og jobber med løsninger sammen med forskjellige aktører, offentlige, private, fra frivillig sektor, med folk for å prøve å finne løsninger. Men så sentralt vi er opptatt av at det er offentlig sektor som er den viktigste for å utvikle velferdssamfunnet vårt videre. Og igjen, den viktigste i offentlig sektor, det er kommunen ut fra vårt ståsted. Dette er jo noe som jeg har med meg, eller kjenner godt til fra Husbanken også. Husbankens metode var gjennom kommunene. Altså nå i Soul Central så er det kommunene som er viktigst, altså fordi at kommunene har et helhetsansvar. Og det er i kommunene folk bor. Kommunene har jo tre roller. Nå har vi vært inne på plan. Altså kommunen har jo en myndighetsutøverrolle, som offentlig sektor for øvrig. Også den største tjenesteyteren i Norge. Men den tredje rollen, rollen som samfunnsutvikler, rollen som det å utforme politikk, ny politikk, utvikle samfunnet, ta lederskap, den tar man kanskje ikke godt nok. Og alle kjenner en byråkrat som beveger seg veldig inni midten av et stort handlingsrom som en byråkrat har. Og jeg har forvaltet mye penger som offentlig sektor, som husbank, og jeg vet at dette myndighetsutøvelsesansvaret er utrolig viktig. Men samtidig så er det et stort handlingsrom innenfor offentlig sektor til å jobbe med utvikling og få til innovasjon. Så sentralt vi driver med flere ting. Vi gjør eksperiment i praksisfeltet, men vi driver også, det blir kalt et arbeidsfellesskap, vi liker å kalle det et miljø, en inkubator, hvor det sitter 250
medlemmer i den inkubatoren, og mange av dem er hos oss på sentralen i Oslo. Dette er små sosiale entreprenører, det er frivillige organisasjoner, det er internasjonale organisasjoner, det er kunnskapsmiljø, det er kommuner. Og disse er også inne i vårt arbeid knyttet til å gjøre eksperiment. Vi bruker folk fra de miljøene som vi har i vårt nettverk. Vårt formål er å bidra til systemendring som gir et mer rettferdig og bærekraftig samfunn. Og hva betyr det? For oss nå så betyr det sterk bærekraft. Og ikke at vi må håndtere disse tre områdene, sosial, økonomisk og fysisk bærekraft, på en måte samtidig, eller at de går over i hverandre. Men sterk bærekraft betyr at det er klimautfordringen som kommer først. Men i det med rettferdig samfunn så er vi opptatt av å utjevne sosial ulikhet. Og nå hørte jeg på vei hit i dag på nyhetene at tallet på folk som er på flukt har fordoblet seg nå i løpet av noen få år, og det har økt dramatisk bare fra 2017. Og da er det noe med hvordan holde fokus på sosial ulikhet samtidig som man må sette fart knyttet til klima. Som jeg sa, så er vi opptatt av kommuner. Og jeg siterer en forsker fra Universitetet i Sørøst-Norge, at det er ingen, eller altså livet leves på steder, og et sted er i en kommune. Når jeg jobbet i Husbanken, så pleide jeg å si at ingen bor i staten. Folk bor i en kommune. Altså, det er noen som oppholder seg i staten i en periode når de sitter i fengsel, men ellers så er det i kommunen folk bor. Og da er det litt sånn at jeg reflekterer litt. Nå har jeg jobbet med kommuner i veldig mange år. Det er mange kommuner som er her. Jeg kjenner to stykker, tror jeg, ved navn. Så tenker jeg, hvor mange er det som sitter i salen her som kommer fra helse, omsorg, NAV, oppvekst, utdanning, boligsosialt. Liten håndsopprekning. Det var et sånt lite poeng i forhold til å jobbe med folk for å utvikle by- og lokalsamfunn. Jeg skal kort gå gjennom noen eksperiment for å vise hva vi gjør. Og det som jeg sier, at vi setter en utfordring i midten, og så begynner vi å jobbe med å finne løsninger. For å kort snakke om metodikk, så er vi opptatt av det som ble nevnt innledningsvis her av konferansieren, at vi er opptatt av før- og tidligfase. Hvordan jobbe med det som skal bli innholdet i en plan. Det som skal bli noe konkret, et resultat, et produkt. Hvordan sette seg ned og jobbe med utfordringer og hvordan løse den. Vi bruker eksperimentering, eksperimentell utvikling som metode, og det går på at vi bruker eksisterende kunnskap eksplisitt og erfaringsbasert, hente innsikt hos de som står midt oppi det utfordringen handler om. Og det er å sette i gang fort og prøve, teste og feile og lære og så å endre. Og dette her gjør vi sammen med andre. Et eksempel er fra Oslo, og det er så enkelt som en garasje på Grünerløkka i et bygg, eid av boligbygg, et kommunalt boligforetak i Oslo kommune som leier ut ca. 11 000 boliger til vanskeligstilte på boligmarkedet i Oslo. Over den garasjen så er det 165 leiligheter. Det som er morsomt med dette bygget er at det er første gangen at en utleieboligblokk
har blitt valgt ut i et Future Built-prosjekt. Sånn at man jobber med kvalitet i dette bygget helhetlig. Men så Central fikk en henvendelse fra boligbygg og arkitektfirmaet Teng 3 om å bistå, samarbeide om og utvikle garasjen. Og da, det så Central gjør da, å på en måte kjøre en tidligfase innovasjonsprosess, invitere ulike aktører, offentlige, private, bydelen selvfølgelig, men også private som holder til rundt, sivilsamfunnet, Vesterdal, en utdanningsinstitusjon, barn og unge til å jobbe med hva skal denne garasjen være. Her ligger det jo krav knyttet til boligbygg, kort sagt, inntjeningskrav, altså dette et foretak som skal drive profesjonell eiendomsforvaltning. Man har tenkt, for man skjønner jo at snart så er det ikke bruk for så mye bil på Grünerløkka i Oslo. Man skal heller ikke ha fossilbil, sånn at de parkeringsplassene har jo vært leid ut, for de som bor har jo ikke råd til, i den blokka har jo ikke råd til å ha bil. Så her har man kanskje tenkt en type ny garasje for elbiler, mobilitetspunkt eller hub knyttet til varelevering, inn og så videre. Men etter å kjøre i gang en sånn innovasjonstidligfase en gang, så er det noe med altså, hvordan forvandle dette bygget da, til et trygt og grønt sosialt konsept som gagner nærmiljøet. Og da er det å gå fra å ha på disse todimensjonale brillene, fra parkering for fossile biler, til å kanskje gå over til å strekke seg så langt som en mobilitetshub. Så tenker man mye lenger. Her har vi som sagt også involvert de som bor i bygget. Det var ikke tenkt i utgangspunktet. Altså de som har fått en bolig på en begrenset kontrakt fra Oslo kommune, hva tenker dem? Hva tenker Kiwi ved siden av andre? Hva tenker barna? Hva tenker foreldrene som er knyttet til skolen? Og vi har kjørt ulike samlinger. Og det som skjer nå er at dette prosjektet har fått en retning som overrasker for og av innbyggere. At dette skal utvikles av de som hører til der, og det skal brukes av de som høres til der. Så her blir det dyrking, det blir pop-up knyttet til gjenbruk, altså nå jobbes det på. Boligbygg har sagt at dette går videre, og det blir kjempespennende å følge dette. Et annet eksempel, jeg hører, og det står også på agendaen noe, så man snakker om innbyggerinvolvering. Det er noe som så Central er involvert i, sammen med flere. Blant annet i Trondheim, men så Central jobber også med Trondheim kommune i Smartby-nettverket knyttet til innbyggerinvolvering, og der er det blant annet på gang noe knyttet til digital innbyggerinvolvering. Men Trondheim drar det ganske langt. De har faktisk gjort et vedtak i sitt bystyre om at man skal øke innbyggerinvolveringen i Trondheim, for eksempel ved å ta i bruk borgerjury. Og i oktober så vil det gjennomføres en første bruk av en borgerjury i Norge. NTNU bistår Trondheim kommune, så Central er jeg inne i dette arbeidet. Og her er det satt av 1 000 000 kroner som skal brukes til å utvikle prosjekt som gagner lokalsamfunnet i delbydeler, altså sør i Trondheim. Juryen skal først sette kriteriene for prosjektene, og juryen skal også lage en innstilling på hvilke prosjekt som skal få midler. Men så er det jo forvaltningen som må fatte vedtaket. Kanskje neste gang så legger man også myndigheten til å fatte et vedtak helt ut. Dette er et kjempespennende eksperiment. Hvis dere går inn på borgerkraft.no, så er det massiv informasjon hvordan dette skal gjøres. Vollebekk fabrikker, kanskje noen har sett det. Det er et sted i bydel Bjerke, og bydel Bjerke og Vollebekk har vært en del av Groruddalssatsingen runde 1, og nå Groruddalssatsingen runde 2,
Vollebekk, nå er det vel snart på tide å si, har vært et levekårsutsatt område. Her er det store utbyggingsplaner. Og her sto det en tom fabrikkbygning, hvor Obos og Asplin Ram var eiere, og den skulle rives. Den med sterkt ønske fra bydelen om å skape møteplass, skape identitet for de som bor i området, så ble det etablert en fabrikk der. Og det er gjenbruk, reparasjon og grønn produksjon. Det er mange aktører som er der, virksomheter. Nå kommer det folk fra hele byen. Det skal sies at kanskje Obos ikke var så begeistret for dette i første omgang, men sa ok. Nå så vi i Obos-bladet i april at de hadde en artikkel hvor det sto over to sider «Drømmefabrikken». Og Obos snakker om dette eksperimentet i forhold til å gjøre det andre steder for å skape identitet, som selvfølgelig gjør mer salg. Et annet eksperiment som vi er inne i, det er et forskningsprosjekt, New Water Race. Det er et samarbeid mellom Oslo kommune forskningsinstitusjon og pådriv oss og sentral. Og bare for å vise hvordan involvere høyt og lavt og bredt for å utvikle nye overvannsløsninger, så har man satt i gang det man kaller elevforskning og et samarbeid med Tegleverket skole. Og Tegleverket skole har også da hektet på seg nærmiljøet, altså med borettslag, og det er klart at dette kommuniseres med foreldre, men også næring. Og det er utrolig interessant for oss voksne, og ikke minst forskningsmiljø, å jobbe med barn. For da må man i hvert fall forklare hva alle disse vanskelige ordene og målene og delmålene betyr. Disse elevene er kjempetøffe. Her er det et sitat fra en som har vært med hele veien, og som var presentert på Urban Future Global Conference i Oslo. Og det er noe med å tenke nytt i forhold til hvem er det man setter rundt bordet når man skal utvikle noe nytt og få opp en plan og tiltak. Skal vi se. De siste minuttene skal kjøre fort. Altså, pådriv har vært nevnt. Pådriv er en samfunnsdugnad for bærekraftig byutvikling, og da i forståelsen av sterk bærekraft. Pådriv-initiativet i Hovenbyen ble egentlig satt i gang i 2015 på Lerkendalskonferansen i Trondheim. Startet opp i 2017, og i juni i år så ble det Pådriv Hovenbyen stiftet som forening. Pådriv, en av nøkkelfaktorene i pådriv er at man tar utgangspunkt i et område. Hovenbyen er et planskapt område, og det er på en måte ingen som sier at de bor i Hovenbyen, i hvert fall ikke enda, men de bor på steder i Hovenbyen, sånn som Økern, sånn som Ulven, sånn som Helsfyr, Breivoll, som nevnt. Og det er der man må skape det som man er opptatt av på denne konferansen, altså livsarena, møteplasser, næring, arbeidsplasser, og det å skape identitet. Pådriv består av likeverdige partnere. Som dere ser, her er det offentlige, private, stiftelser, frivillige, kunnskapsaktører. NMBU var den første inn, kanskje ikke overraskende. Niber har meldt seg på. Vi har sånne kuriositeter, men også seriøse, som Den Norske Kirke. Statlige. Her er det likeverdig. Kommunen er partner, ikke som en kommune, men også som bydeler, for Oslo kommune er jo kjempesvær. Men de er likeverdige med de andre. Dette finansieres av partnerne, som putter penger inn i potten ut ifra hva de mener selv, at de tenker riktig eller har råd til. Og det er ikke noe forskjell på stor eller liten.
Pådrivet har også en funktion til, at vi har pådrivere. Det folk, det individ. Jeg har vært med I dette fra starten 2015 som individ og privatperson, men etter hvert som husbanken og partner. Og nå jeg jo inne I det også som Soul Central. Og det interessant her, hvordan man utløser kraft I befolkningen gjennom å legge til rette for en samfunnsdugnad. Jeg skal forte meg gjennom. Metodikken det å finne et sted, det å gjøre konkrete ting, bruke pådrivere sammen med partnerne, og så må vi ha en styring, og det nå da etablert et styre, og pådrive en forening, og Soul Central nettverksleder, leid inn av styret for å drive dette videre. Pådrive var jo felles mål, som FNs bærekraftsmål. Og det som skjer at andre byer ønsker seg pådrive nå. Nå skal jeg bare hoppe over noen initiativ. Og det blant annet Arendal kommune, altså på Krøgenes, men en pådriver der som heter for Hjerte for Arendal, frivillig, sammen med Arendal kommune. Pådriver for Trondheim. Der hadde vi den situasjonen at en rådmann, Morten Rådmann, som vi kaller den, sa «Jeg ønsker meg pådriv». Pådriv ikke noe man får kjøpt, men man må skape pådriv. Det utvikler en metodikk, og som ligger ute på pådriv sine nettsider, som man kan ta utgangspunkt I. Men vi har også pådriv for Hillevåg I Stavanger, hvor det Grønn by som I føresettet. Da skal jeg avrunde med å legge igjen et siste bilde. Et nytt konsept som Soul Central nå utvikler. Det utvikler vi sammen med noen utvalgte kommuner og folk. Og det en ny inkubator for kommuner som vil og kan. Vi kjører en pilot I 2020, og hvis noen interessert I å høre mer om det, så må dere nesten huke tak I meg eller ta kontakt med meg. Tusen takk. Du slipper ikke unna helt enda. Vi sa det var mulig å stille spørsmål. Det fortsatt mulig. Foreløpig det ett spørsmål. Og det var det du stilte selv, så da kan jeg utfordre deg tilbake. Du har indirekte svart på det, men hvis vi skal spisse det, hvem det som eier byutviklingen? Vi. Alle. Og så har vi jo demokratiet og våre valgte folkevalgte. Men det hvordan finner vi vår plass rundt bordet, alle sammen, som må til for å utvikle samfunnet vårt. Vi har fått opp noen spørsmål. Hvor møter dere som regel de største utfordringene? I eksisterende strukturer, altså på systemnivå. Og det gjelder faktisk både I offentlig og privat sektor. Dess høyere opp vi kommer I offentlig sektor, men også I større private virksomheter, så det utfordringer med å komme og tenke og gjøre annerledes, og ikke minst gjøre før man har foretatt denne tradisjonelle lange prosessen knyttet til utredninger, nok kunnskapsgrunnlag, det man definerer som nok. Og så sitter en del barriere helt sikkert I hver og en av oss, men I forhold til altså, mindset. Det å tørre å ha mot til å åpne, til å prøve å lære og endre. Og I det ligger det jo også å gjøre feil. Og da handler det også mye om ledelse og kultur.
Neste spørsmål. Det mulig å starte å pådrive egen kommune etter den modellen dere har utviklet? Ja. Men! Kan du utdype? Jeg pleier å si, som vi måtte si da til rådmannen i Trondheim, at pådriv kan du ikke få kjøpt. Det ikke hyllevare. Men vi har hatt et oppstartsmøte i Trondheim, og det vi sa at nå kommer vi med en klump surdeig og skap pådriv utifra det. Så derfor så sier vi et pådriv lignende initiativ under utvikling nå i Trondheim, blant annet. Og det blir spennende å se hva det blir til. At det blir et pådriv i Trondheim. Vi vet ikke hvilke områder det jobbes det med nå. Men Nadia, som skal snakke senere i dag om Nyhavna, hun en av de som var med på oppstartsmøtet. Så det mulig. Det ligger en grunnmetodikk tilgjengelig, og så må man derfra skape det selv. Jeg har lyst til å, jeg tar meg en frihet og hoppe til det nederste spørsmålet her. Hva gjør dere konkret når dere eksperimenterer? Det er konkret, altså det er noe med å bruke noe tid i den der tidlig førfasen for å tenke hva det vi skal eksperimentere med. Og da det jo et utrolig godt utgangspunkt å eksperimentere med utgangspunkt i et sted. Og nå ble det litt dårlig tid, men det mange eksperiment som går i pådriv Hovenbyen, for eksempel. Garasjen, som ble nevnt på Grynerløkka. Vi har et stort eksperiment i Bydel Grorud på Romsås. Vi setter oss sammen rundt bordet, knekker på utfordringer, finner innovasjonsutfordringer. Hva det vi ønsker å skape? Og så det å begynne å gjøre konkret. Man kan sette noen hypoteser og prøve å teste det. Man kan prøve å bygge noe. Man kan, for eksempel et eksperiment nå å jobbe med massehåndtering i Oslo kommune og flytte masse fra A til Å ved å da begrense utslipp, selvfølgelig. Og da det, i stedet for å utrede, legge en plan, så det å ta i bruk all den kunnskapen vi har, sette relevante aktører rundt bordet, og så det å begynne å gjøre. Og faktisk flytte noe fra A til B. Et siste spørsmål. Hvordan får vi tale de som vanligvis ikke ytrer seg eller deltar? Dette jo en utfordring for veldig mange i veldig mange sammenhenger. Som eksempel så trekker jeg fram det arbeidet vi gjør sammen med Bydel Grorud, Oslo kommune på Romsås. Der SO Central inne som en samarbeidspartner sammen med VID, som det tidligere Diakonhjemmets høyskole i Oslo, og som har kunnskap og kompetanse og masterstudie på sosialt arbeid, og hvor vi faktisk trekker inn sosialfaglig kompetanse for å få den dialogen med alle som skal ha en stemme på Romsås. Det et levekårsutsatt område, høy andel innvandrerbefolkning, og så videre. Det å bruke ulik metodikk for å få de som ikke hever stemmen sin, eller organisert inn i ulike interesseorganisasjoner med videre som blir hørt. Takk skal du ha.